her er da løsningen på den oppgaven med å sortere brøker fra størst til minst, fra minst til størst. 2 delt på 7. 0, 0, 20, 14, 2, 60, 56, 8, 40, 35, 5, 50, 49, 7, 10, 7, og så videre. Der fikk vi 1. Så det er da 3 åttedeler, 3 delt på 8. Ja, 0. 30, 0, og så har vi da 24. 60, 56. 3, 40. Den er 8 på 56. 8 ganger, nei, 7 ganger 8. 7, sorry. 3 ganger 8 er 56, så får vi 40, og den finnes i 80 gangen. Og det er 80 ganger 5. Så det er den. Så har vi 4 femtedeler. Ganske enkel sak. 0 først. 40. 0, og 40 finnes i 5 gangen, og det er 8 ganger 5. Den blir bare 0,8. Så har vi da 8 nideler, vi kan ta den her borte. 0 først, 80, 72, som er 8 ganger 9 blir 72, og i 80, da blir det jo 72 igjen, så får vi 8, 8 hele veien bort igjen. Og hvilken av de her brøkene har vi regnet ut det minst? Jo, det er den her. Så 2 sjudeler er den minste, og den er mindre enn 3 åttedeler, som er mindre enn 4 femdeler, som er mindre enn den siste 8 nideler. Sånn kan du regne ut desimalverdien til brøka, og sortere dem etter størrelse. Okay.